På femte sørger Donzi for at Chris ikke kommer seg unna. Kutik har allerede brukt folket sitt, og da hopper Bloxy rett inn. Ja, men han tar mye skade, så blir Snut Flaker også. Holder både Donzi og Axis tilbake, men se Space! Og da skal han foran på baklinja samtidig. Da får Donzi en mye lettere jobb. Vi har begynt å plukke av targetene som allerede er så lav. Lame to Tame skal han så fint få seg av. Og til og med Chris plukkes av i bakgrunnen. Får inn ulten der. Fantastisk spill. På fjerde ser vi livsfarlig spyd og Flaker med en usett vanlig ryddig toverdive. Fortsatt hit til denne klem-mutasjonen, altså. Her er det livsfarlig spyd tilbake en topplønner. Flem, se så lav han er! Ingenting å stille opp med. Flaker har gjort en god jobb med å poke han hardt. Tredje går til Floxy, som kommer topp i grevens tid. Slemt da, skal prøve seg inn mot Flaker, men her er livsfarlig spyd. Ikke noe flash på han, så han er helt på Floxy. Og stønn da, på begge. Nei, ikke på Flaker, men han sier fast. Det har en endret sånn, topper alt og slemt. Holder seg i livet, til og med da, når han får passiven, så får greien å løpe unna. Vanvittig fint samkjør. På nummer to setter Supergodt smugglet inn alt de har for å felle en beinhard slemp. De tårene her kommer til å gå ned ganske kjapt. De får slemp, vel jeg merker. De dør ikke helt greie å komme seg unna bakover. Og da ikke skadet seg mer Faker, men fin ultimate for så vidt. Greier å få med Space. Sitt inn i masse tønn det her nå, Kuti. Også tilbake. Det er fortsatt nok skade på de siste medlemmene også. Se, Donzi er med å rydde opp de siste. Kutik også. Akkurat ikke få det unna, det er det Floxy. På første går til Donzis treffsikre rakett. Nå ser du så supergodt Mugla sier nok er nok. Vi tar denne dragen her, og det, den kommer til å gå ned kjapt. Spesielt nå som Mike som blir kanskje ikke helt i posisjon til å straffe det. Kutik får ned den alene på 1-2-3. Jeg skal si at Donzi prøver seg med en amerikansk sniper. Og får drager også der, Donzi. Legenden Donzi, myten om den norsk-amerikanske sniper.